OK. Jeg vet jo ikke hvem han er heller. Jeg håper han liksom oppfører seg fint. At ikke han gjør noe helt sinnssykt. Å, herregud. Jeg skal bare ta det helt chill. Jeg skal bare kose meg. Jeg har heller ikke vært på så mange dates. Men jeg kjenner at jeg er voksen. Jeg er ikke så nervøs. Det går fint. Men jeg er spent. Men jeg er ikke sånn... Jeg sitter ikke og skjelver akkurat. Faen. Målet for kvelden får bli at jeg er en erfaring rikere. Og, og at jeg liksom... At jeg har utfordret meg der, da. Greia er, jeg har tenkt. Hvis jeg faktisk har funnet en OK-fyr, så hadde jo da vært kjempehyggelig. Som liksom er keen, for det er jo da som er skummelt. Nå innser jo da at denne personen de har funnet, den har jo sagt ja til å møte meg. Som syns at det er gøy å møte meg. De har jo ikke valgt han på kødd. Annika og Karsten, jeg håper dere har funnet en som er litt gøy. Hei. Hei. Det er bare meg. Oh, ja, okay. Har du blodmat til meg? Jeg har med blodmat. Vær så god. Herregud, så fine! Jeg ble fortalt å ikke ta på deg i dag. Åh, en stor sorg. Men i kveld? Men ikke. Jeg har tatt koronatest. Jeg har hørt at du også har tatt det. Han går hardt ut. Hva heter du? Jeg heter Kristoffer Scheie. Hei, Kristoffer. Hei. Hei, Martha. Så hyggelig. Takk. Unnskyld. Jeg liker det kjempegodt. Jeg tror hun ekte synes det var veldig hyggelig. Jeg vet hun synes det er veldig stolt på blomster. Liker du sushi? Jeg liker sushi. Liker du sushi? Jeg liker sushi. Ja. Hvordan kjenner du Karsten og Annika da? Hvordan endte du opp her? Hvorfor sitter du framfor meg? Annika ringte meg og sa at hun hadde hørt om meg fra Maria Stavang, din kjære venninn. Ikke sant? Ja, vi har møttes på byen. Du og Maria? Ja, så jeg måtte redde henne for noen typer. Ja. Så du er en helt, egentlig. Jeg var kjæresten hennes for en kveld. Var du? Og så rånet vi litt. Eller, her kommer den. Wow! Tusen takk. Mm. OK, så spennende. Så dere dro. Så da betyr at du har lappen? Nei. Ellers er det vann. OK. Så du er en tullete fyr. Hva gjør du på? OK. Det er litt tens stemning, merker du det? Ja, det er litt... Men jeg føler de må ha litt tid på å bli litt varme i trøya. Men han er fri nok til å gjøre jokes. Han gjør jeg drikker rett fra liksom, vasen. Jeg er så spent på hva de kommer til å liksom, snakke om. Hva type blomster er det? Det er noen liljer. Små liljer. Er det liljer? Hvor er du fra? Egentlig? Hva slags dialekt er dette? Jeg er fra Stord. Stord. Vestlandet. Vestlandet. Ja. Jeg gidder ikke å prøve å lære meg en dialekt. Hvor du, da? Jeg er fra Trøndelag, faktisk. Jeg kan være trønder, om du vil. Det likte du. Det likte jeg. Oi, ja, men jeg elsker en god dialekt. Det er jo kjempegøy, men du har jo fin stemme og fin dialekt. Faen. Du har pene øyne. Dette er ikke så bra. Takk. Han så noen fine øyne! Jeg har, det er sikkert på grunn av den knallfargede genseren min. Mm. Bare prater. Mm. Og fine øyne. Takk. Så hyggelig. Takk skal du ha. Du! Du har fin genser på deg! Takk. Jeg kjøpte den for jeg ikke kom inn på Love Island. Men nå er jeg her. Love Island? Mm.
Kristoffer, hvor gammel er du da? Jeg er 27. Hvor gammel er du? Jeg blir 27 i juni. Oi! Som betyr at jeg er en Gemini. Jeg er cancer. Oi. Er du en cancer? Han vet hva han er. Oi, så du er en følsom type da, kanskje? Du er Gemini, da er du... Jeg snakker veldig masse, så du får ha meg unnskyldt. De toucher bare borti overflaten, skjønner du hva jeg mener? Ja, de går liksom aldri... Ja, de går litt mer ned, liksom. De går liksom sånn, ja, sånn, og så går de på en ny greie. Men Love Island, ja, det er jo gøy. Ja. Måtte du... Fikk du nei med en gang du sendte mail, eller gikk? Nei, jeg ble kastet. De satt vaksine i meg. De skulle sende meg til Argentina, men så... Hva skjedde? Ombestemte de seg bare? Det synes jeg ikke er. Å, så du er crazy? Ok, spennende. Vent. Ok, spennende. Det var vannkaraffel. Vil du ha den etter at jeg har drukket den? Kanskje ikke. Han drakk på ekte av karaffelen. Ja. Lea, kunne jeg fått litt vatten, eller? Kristoffer drakk fra hele vannkaraffelen, skjønner du? Skal vi spise den? Her? Ja. En, to, tre. Jeg er jo ikke galen. Den er kommet til å brenne som bare da. Martha gjorde det ikke. Ja. Det er ikke kjekt. Fy faen! Nå var du dritt deg ut. Men du kan ikke spytte nå, for vi er på date. Så skal være romantisk og hyggelig. Ja. Fortell litt om oppvekst. Hvor er det du bor her nå? Hvor er du kollektiv? Kollektiv med et par? Jeg svetter helt enormt mye av segmat. Ja. De hopper veldig fort fra et tema til et annet. Ja. Jeg ville gjerne høre mer om hva du spurte om. Hvem han bor med? Ja. Ja, og om han var gal. Ja. Ingen oppfølgingsspørsmål. Det var bare sånn, ja, du er gal, du er. Ok. Da må du spørre mer. Ja. Fisk. Jeg har egentlig skole nå. Har du det? Du har skole? Hun planker helt. Jeg har egentlig ikke sett Martha så lite sånn snakkesalig, egentlig. Da jeg synes er nice, er jo denne å tørre å dra på dates. For da har ikke jeg tørt så masse. Nei, ok. Jeg har vært veldig spent, men også vært veldig rolig, for jeg tenkte meg at jeg ville finne en fin og kul fyr. Ok. Og du virker som en veldig fin og kul fyr. Takk. Lige måte. Du spiser sushi litt støkt, men... Fekke faen. Jeg synes ikke det skal være så fint på første date. Nei, ok. Det skal være ekte og rått og litt sårbart, men ikke liksom... Ja. Noe der. Det er bra. Men der gjorde du det, Katrine, at hun fortalte om hvordan hun følte om daten. Nå innser jeg, tror jeg faktisk jeg har fått vegetar. Er du vegetar? Nei, ikke helt tatt. Vil du ha den? Den var ikke noe god. Hva skjønner jeg? Nei, du vil skjønne. De har liksom frekk stemning. De har litt sånn frekk stemning. Litt sånn roast stemning. Ja. Jeg har ikke sett Martha så sosialt inkompetent som hun er nå. Ja, rett og slett. Det er nesten så hun er meg. Hun er en annen person, virkelig en annen person av seg selv enn jeg noen gang har sett før. Ja. Wow! Ok, du har det ganske bra. Nå koser du deg. Jeg stod og koser meg. Ja, jeg ser det. Hva skjedde nå? Har de stirre konkurranse? Nå koser du deg. Ja, det pleier å være gutten som sliter. Men akkurat nå vet jeg at det er du som på en måte... Ja, men du har skikkelig... Du har overtaket. Ja. Ja, det er det jeg sier. Gratulerer med deg. Gratulerer faen med deg. Ja, men kan du ikke bli litt kjent? Ja, men så skikkelig... Liker du kunst? Jeg avbryter deg. Jeg hater kunst. Hun liker jo kunst. Martha! Jeg kødde. Jeg synes kunst er fantastisk fint. Jeg er veldig enkel. Liksom sånn, jeg synes alt kan være fint. Du er lettere å like nå, siden du sier det. Lettere å like? Ja, det viser at du har en åpenhet. Da. At du liksom tar det du får, på en måte. Enkel, altså. Ja, men ja. Hva synes du om denne kunsten her? Nå går det videre, spørsmålet. Nå ser du på oss! Hun er så ukomfortabel.
snobbel? Ja, nå er hun usikker. Hun er ikke den selvsikre selv som hun egentlig er. Ja, man kan ikke si at jeg skulle trodde at du, ikke, altså, at du er lettere å like enn jeg trodde du var. Og så bare la det ligge i luft, da. Ja, du kan ikke la det ligge. Nei. Hva hadde vi drukket hvis vi kunne drukke alkohol? Jeg hørte du ropte tequila til folk i sted. Det var for å få deg til å le. Lo du? Ja. Det var gøy. Ok. Han er litt vanskelig å... Litt jeg synes humor er litt viktig, jeg, da. Han? Ja. Ja. Oh. Det gjør ikke han. Han gir veldig lite tilbake. Han gir veldig lite. Åh. Derfor må han nesten ha gått inn for å utfordre henne. Ja. Vi var egentlig ganske trygge på dette valget. Du skal si noe nå. Martha, du kan ikke bare sitte sånn. Hva gjør du? Ja, det er lurt på. Hva gjør dere på fritida når dere ikke filmer inn det gøye livet dere har? Jeg gamer en del. Jeg spiller Witcher. Er det han mannen med sånn lys langt? Okay. Så jeg springer rundt og gjør quests og sånne ting. Og jeg elsker meg en hund, som jeg kan gå tur med. Har du hund? Du er kattemenneske, du. Wow, da var det ferdig. Du vil ikke ha for mye kontroll. Ja, det var den daten. Kattemenneske. Der røyk den kjærligheten. Fader, kanskje han ikke vil spurt om det. Hør hvor lenge jeg stiller nå. Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke selv. Hvor lenge har du bodd i Oslo? Det er sånn spørrekonkurranse der. Jeg har bodd her... Og blikkene. Blikkene til Martha. Jeg har bodd i Oslo... 2-3 år. Mm-hmm. Se da, de sliter nå. Ja, de sliter. Marimekka? Mekko, når du må begynne å kommentere hva som står under glasset du drikker av. Martha. Det er så kleint! Å, nei! Okay. Fy faen! Å, nei! Nå er hun nesten litt frekke. Cappuccino. Men nå har vi jo veldig lite tid igjen. Er det liksom de siste... Har du kost deg? Jeg har faktisk kost meg. Ja. Har du kost deg? Jeg har vært litt for mye inn i mitt eget hodekjenne. Men da har jeg vært meg selv. Og da er fint. Jeg vil at du skal være deg selv. Nei, jeg tror hun har kost seg. Jeg tror ikke hun har gått ut av det sånn, å, jeg skulle aldri gjort dette. Men de var jo ikke en... Altså, jeg tror ikke det blir en andre date. Martha Leivestad, Leivisen, godeste dronninga. Du er super fornøyd med vår match, eller? Topp notch. Kjærlighet med første blikk. Det var litt kjærlighet med første blikk, hvis dere skjønner. Blomster, han var kjekk, han hadde selvtillit, satt seg ned. Han er en kreativ type, kler seg veldig fint. Han, liksom, han kom med det kjertet rundt. Jeg tenkte, og når han kom med blomsten også, så var det jo veldig sånn ... What? Det var sånn. Ja. Det var drithyggelig. Liksom. Det startet sykt bra, men så ble det kanskje litt verre med tid. Ja, vi var rett og slett ikke på bølgelengde. For jeg er jo med på å kødde rundt, sant? Dere var liksom frekke mot hverandre. Først var jeg sånn, åh, har blitt sånn frekk flørting på gang. Men så ble det liksom ikke flørtende, det ble liksom bare frekk. Det ble liksom konkurranse på hvem kan sette hverandre ut mest. Ja. Hva følte du med en gang han drakk fra den vannkaraffelen? Hva tenkte du da? Jeg tenkte sånn, åh nei. Jeg også har lyst på vann. Liksom sånn, og så sa han sånn, ja, har du lyst på vannet eller? Går det fint at jeg chugga fra han? Og så chugga jeg også fra den, fordi jeg, liksom, jeg ville at han skulle... Ja, jeg liksom måtte meg opp til hans energi da. Og når han begynte sånn å bli stille og bare ville ha øyekontakt, så var jeg sånn, fuck it, bare ha litt øyekontakt, mann da. Jeg har aldri sett deg ha så lange pauser i samtale noen gang. Ja. Du er så god. På å snakke med folk og liksom være god og sosial, og liksom din emosjonelle intelligens er liksom på topp. Men her så var det bare sånn, åja, nå skal vi bare begge to gjøre dette ukomfortabelt. På et punkt så sa han sånn her, du har fine øyne. Og så sa jeg sånn, å herregud, jeg tåler ikke å få et kompliment, eller? Jeg bare, wow! Jeg er ikke skuffet over dere på noen som helst måte. Jeg har levd, og jeg synes jeg takker dere for en god historie, liksom. Sosialt sett. Ikke ja, det var kanskje en liten bom. Men innsats fra dere, mine kjære venner. Altså,
fortsatt like glad i dere. Ass. Men hvis vi da skal prøve en annen gang ja. Og matche deg med noen, ja. Hadde du sagt ja? Hadde du vært åpen for det? Eller er du litt Bare gi deg noen veker nå, så ja, ja, ja. Har jeg glemt alt dette, jeg. Ja, ja. Jeg er jo ikke traumatisert. For jeg fikk jo blomma. Det var drithyggelig. Ja. Herregud, for ei reise. Jeg skjønner egentlig ikke at jeg har sagt ja til dette. Ja! Jeg er selvfølgelig bekymret for at det bare ender opp med å sitte i stillhet. Neimen!